Hallo. Kan du komme og lukke opp? Ja. Vi bare tuller med dere. Hvor mye polkebrød er? Grapes in the mouth. Grapes in the mouth, we can have a dose of. Turn off the fucking camera. Ok. Skal vi ha litt flere? Ok. In ancient China, the country was torn by civil war, with many kingdoms struggling for land and power. One king had a ruthless end. Du ødler min dubbing. En konge hadde hensynsløse ambisjoner om å bli keiser med sverdets hjelp. You're coming up right now. Right now. But I don't want to. We're gonna make some food. Okay. Den lager du. Vi burde ta en mens vi ser på film. Ja, fortsetter jeg, vet du. Hallo, du ødelegger strømmen på kameraet ditt. Ja, det gjør jeg. Så ta den av! Yummy! Så vi ser på Mumien med Jet Li. Den er som passer bra. Jeg liker den. Jeg tenkte det. Jeg skal kunne begynne å røyke det her. Carl, jeg vet du røyker. Slutt. Røyk sånn at jeg får. Carl, you can do it. We believe in you. Whatever you say. Not really. Hva synes du om Mumien? Mumien var ok. Det var litt dårlig animasjon, men det er kanskje fordi den er litt gammel. Den burde ikke hatt 11-årsgrense. Den burde hatt 12. 15. Og talt. Ja, nei, 13. 13. Fordi det var litt sånn her... Mosing, ja. Mosing, ting, ja. Draing, og draing, og hva heter det, metoder. Ja. Nå går jeg. Jeg filmer bare veggen litt. Veggen er så fin. God natt, alle sammen. Og så feilet Stine. Så, vi må slutte på nytt igjen. Ha det!